Her kommer løsningen på kollektivets påskenøtter. Vi lurte på hvem sine nøtter dette var. Svaret er gris. Så spurte vi hvilket dyr som eier disse nøttene. Svaret er løve. Nøttepar nummer tre. Svaret er ilder. Og hvem eier disse forvokste mandlene? Svaret er giraff. Og de siste nøttene tilhører ekorne. Løsningsordet er glise. Det var kollektivets påskenøtter. Ha en riktig god påske og kos deg med disse ekstra nøttene.